Hva synes du om matchen I dag? Nei, jeg synes vi spiller bra de første 40 minuttene, eller vi spiller kjempebra. Det morsomt å se at vi kan hamle opp med Sverige I 40 minutter. 3-2 vinner andre perioden 1-0. Så det bare for de unge gutta å komme opp nå, blir små da hjemme og ser at det mulig. Det ingenting som mulig, og selv om det renner I vei litt I tredje perioden, så synes jeg vi skal være kjempefløyde med det vi gjør I dag. Så nå skal vi hjem på hotellet, og så vi spiser litt italienske kjøttboller, og så vi satser på at I morgen mot Latvia, det blir fullt hus, og at Norge knuser Latvia.